Hallå allsammen, välkommen nog en gång tillbaka till Satisfactory. Nu ska vi, eller idag ska vi försöka sända upp några grejer med den där space elevator saken. För jag tror det ska vara nog plattor när jag har låtit den stå så jobba lite för sig själv. Så hvis vi sticker bort och checkar den där assemblern bort här, vilken var det? Vilken var det igen, sa du? Är det den? Här kanske? Där, ja, så där. Vi trengte, var det 50 stykker vi trengte, var det ikke det? Da har vi 50 der. Fortsetter den å produsere, eller er det, nei, her er det noen som har stoppet opp. Der er det ikke strøm der bort. Boy. Ja, ja, vi får hente litt strøm da. Den her mangler drivstoff, vet du, inn med seg. Da får vi satt i gang igjen med produksjon av sånn smart plating, vet du. Og det, vi trenger sikkert det senere, kan jeg se for meg. Vi har flere oppgraderinger å gjøre også. Men først så skal vi, der med den der nissefiguren her, så står jeg fortsatt. Ja, ja, whatever. Da stikker vi bort og sender opp litt greier med heisen. Sånn. Load. Seal. Åh, du verden. Ja, se på det. Kule sånne animasjoner, gitt. Og så send. Tenk så kult det der hadde vært i VR, hele måned. Ok, hva skjer her nå? Aha. Så. Oi, den skjer noe med. Åh, dægeren. Er det sånn man sender opp en heis, altså? Ja, ok. Jeg skal ikke stille spørsmål ved hvordan man opererer space elevators og sånne romheiser, det har ikke jeg noen peiling på. Jeg har ikke noen peiling på som man styrer ordentlig heiser engang. Jeg vet bare at man trykker på en knapp og så går de opp og ned. 200 IQ. Så hva kan vi oppgradere for noe? Logistics MK2. Nei, vi kan få raskere sånne samlebånd. Det må vi vel kanskje ha. Hva trenger vi for det? 50 sånne, oh daggeren, 50 reinforced iron plate. Ok, vi må skaffe mange sånne reinforced iron plates, og jeg har en idé på hvordan vi skal gjøre det. 5 minutes later. Jeg bygde en ny dingse. To konteinere, koblet til en assembler, som igjen er koblet til en konteiner. Så hva var det vi skulle lage for noe nå? Vi skal lage reinforced iron plates, er det vi skal masseprodusere nå. Da trenger vi iron plates og skruer. Sånn, setter vi på den, og så går vi og henter det vi trenger. Her var det, å dæven, her var det skruer i fleng. Og jeg vet vi har massevis av iron plates. Her, ikke der, her, der. Bare tar vi en del sånn, så putter vi iron plates inn der, så putter vi skruer inn her. Og så må den driten her ha strøm selvfølgelig, da, det glemte jeg jo. Kommer den her til å tåle en maskin til, eller blir det overbelastning? Vi prøver. Enn så lenge ser det greit ut. Hvordan ser det ut? Å, der gikk strømmen, ja. Da gikk det ikke så greit likevel, da. En greit ny plan. Sånn, vet du, får du din egen biomass burner og greier, vet du. Heldig gris. Sånn, da skal vi begynne å se litt vei i vellinga, som det heter visst nok et sted, noen steder. Sånn, så da ser vi fra baksiden, kommer alt sammen inn i der, sånn, og da gjør vi det sånn hver gang vi skal masseprodusere noe, og vi ikke gidder å gjøre sånn som vi gjorde bort ved, altså, herregud, det her kunne jeg jo tenkt på mye, mye tidligere. Hvis vi ikke gidder å gjøre det så avansert som vi gjorde det der borte, og lage det gigantiske øyesåret som vi har der, så bare putter vi manuelt de to tingene vi trenger, de er herfra, ja. Inn der, og så kommer de ut der, og inn der. Må vi se, har vi fått noen egentlig? Vi har to. Litt stykke igjen på veien da. Nå har vi 20. Ja, så vi må bare vente til vi har 50 sånne reinforced iron plates. Men resten kan vi putte inn nå. Sånn, da mangler vi bare 50 sånne der. Reinforced iron plates. De kommer etter hvert. Vi har faktisk 100 her inne da. Skal vi bare stjæle det derfra? Vi trenger bare 50, så vi tar bare 50. Sånn. Enklere kan det ikke gjøres, eller det kan sikkert gjøres enklere, men du vet, dette var det enkleste vi fikk til akkurat nå, så launch. Ut og se på at den tar av. Jep. Kult. Ok, så da fikk vi conveyor belt Mark 2, som går, vent da. Ah, det går visst dobbelt så fort som Mark 1, det er jo kjekt. Samme med den der. Og den der kan vi sette flere ting opp på hverandre. Ok, jeg liker det. Det kan vi sikkert få bruk for etter hvert, når jeg begynner å bli litt mer organisert. Som om det kommer til å skje. Resource Sync Bonus Program. Ok, den kan vi jo ta med en gang, fordi der har vi alt. Stemmer. Vi må vente til den der greia kommer tilbake igjen, og den kommer ikke tilbake før om 4 minutter, så får vi vente 4 minutter da. Perfekt anledning til å flakse rundt og se om det er noe strøm eller noe sånne burners som trenger å fylles på. Med litt fuel. Og dæven. I killed... Jeg drepte...
Ok, der kommer den tilbake. Ok, da kom den tilbake. Jeg tok liv av den. Hva var det? Og hva... Hvem var det, egentlig? Den har jo masse greier, altså hvordan... Hvem var det? Var det der en kopi av meg, egentlig? Drepte jeg akkurat meg selv? Det er vel som meta. Nei, jeg driter noe i det, vi tar alle tingene her. Men da kan vi jo ta oss og fylle på her, vi. Sånn. Og så kan vi launche den igjen, da stikker den av. Og da får vi, jeg husker ikke hva det var vi tok en gang. Da skal den flyet gå igjen, får ikke lov til å hvile så lenge, skjønner du. Early access. Really? Ok, så det jeg fikk nå var tydeligvis noen butikk-greier. Awesome Sink, der kan jeg putte ressurser og få kuponger eller noen. Og det er Awesome Shop som jeg kan bruke de kupongene. Så da tenker jeg vi skal lage litt sånn sentrum her, ja, i denne fabrikkbyen. Så jeg tenker bort ved Space Elevator, det er vel ikke noe sted som passer bedre enn det, tenker jeg. Yeah. Kan vi sette Awesome Sink der da? Lekkert. Kan vi sette en Awesome Shop rett ved siden av da, jo. Der. Den var mye mindre enn jeg trodde den kom til å være. Ok, da kan vi sjekke ut den med en gang. Hva skjer der, ja? Og se, her kan vi kjøpe ting, vet du. Når vi har kuponger, vi har ingen kuponger. Hva kan vi bruke her egentlig? Er det bare hva som helst? Hva hvis vi putter inn, si, 4 Iron Ingots da? Det får vi tydeligvis ikke lov til. Nei, vi har ikke strøm. Nei, selvfølgelig man har strøm. Sier seg selv. Da har han strøm. Skal vi se hva vi klarer å få gjort med den da. Ingenting. Er det noe vi kan stappe inn her, eller er det... Hva for slags ting er det vi kan putte inn? Er det jeg lurer på. Ikke noe av det greiene her. Kanskje det står her. Excess resources. Ja, det... Jeg har jo resources og synger etter jeg. Men jeg fikk ikke lov til å putte dem inn der. Ja, ja, ok. Nei, greit, greit for meg. Den får bare stå der så lenge da, vet du, så kan jeg heller finne ut hva jeg skal bruke det til senere. Ikke noe stress, men den står fortsatt og lager sånne... Reinforced, gjør den ikke det? Jo da. Hvor mange har vi? 75, ja, ja. Det får bare stå og holde på. Jump pads. Åh, hva er det for noe? Åh, det er sånn vi kan hoppe. Og så kan vi lande i den. Høres... Ikke helt trygt ut, men det må vi selvfølgelig gjøre. 50 rotor. Akkurat. Ja, men de står på masseproduksjon på en måte, fordi de blir matet inn i den andre assembler. Vi går og sjekker hvor mange vi har, og så får vi se. Fordi når vi har tatt og gjort ferdig jump pads, så er vi ferdig med tier 2. Og det er sikkert kjempebra, tenker jeg. Så hvis vi ser her, så har vi 20 rotorer. Vet du hva? De rotorene er egentlig veldig enkle å lage selv, så jeg tror vi bare går og gjør det med samme. Vi trenger nemlig bare skruer og iron rods, så da kan vi egentlig, hvor mange kan vi lage nå? Vi kan lage 51, så det holder vi akkurat. Pluss 1. Da har vi 50 stykker. Hva mer trenger vi? Vi trenger 300 iron plate og 150 sånne cable. Ja, ja, vi bare putter inn det greiene her, så går vi hen til resten. Off we go! Bye bye! Ok, men da må vi jo sjekke ut de der launchpad, jumppad-saker. Transportation ligger de under, faktisk. Jumppad. To rotorer, 15 iron plate og 10 kabel. Og den? Ja, vi trenger sånn biomass til det, faktisk. Og to rotorer der også. Ja, ja, det fikser vi. Dette her blir skummelt. Ok. Så si at jeg har lyst til å komme meg kjapt bort til Space Elevator, da. Så må jeg sikte den veien. Jeg kunne vist nok stille på... hva heter det? Angle, altså vinkeren og sånn. Mens jeg bygde. Så hvis jeg gjør det sånn... Kan jeg da stille... Kan jeg stille på nå, eller? Nei. Og så må den ha strøm. Jeg klarte meg å ha strøm. Og dæven snakker om strøm. Den her har ikke strøm. Den der masta der, klarer den en til, eller? Ser bra ut den så lenge, vel? Ok, skal vi prøve den her da? Skal vi da bare... Skal jeg bare gå på den liksom? Oi. Ok, jeg kom akkurat på at jeg glemte å bygge sånn der landings... Au. Ok, jeg mistet bare halvt greie. Ok, jeg trodde at vi skulle... Fly litt lenger enn det, men... Ja, ja. Da lander vi her. Vi kommer i hvert fall mye fortere frem på en måte da. Jeg lurer på om jeg skal rive den og sette den et annet sted. Når jeg tenker etter, kanskje vi skal lage en sånn landingsgreie først.
For da kan vi sikte oss inn på landingsdingsbomsen, sant? Ja. Ok. Og det er da man har strøm, ikke sant? Ha. Tåler den en til, da? Eller kommer den til å kreke nå? Det så veldig interessant ut, i hvert fall. Kan jeg gå inn igjen? Ja, dæven kan jeg det. Ha. Trippy. Da prøver vi å få til å lande... Det er så dårlig idé. Det her er så dårlig idé. Jeg har sett mange dårlige ideer i mitt liv. Men den her, den er dårlig. Jeg ser jo ikke engang hvor der, skal vi se. Der forsvant streken. Da tror jeg kanskje den treffer akkurat der. Vi tar en sjanse, vi tar en liten råsjans. Ok. I vitenskapens navn. Åh, nei, for kort. Au. Kanskje det er for lite strøm? Kanskje det ikke klarer å sende meg av gårde? Kanskje strømmen rett og slett er for... jeg vet ikke. Vi prøver... Da skal jeg prøve noe. Bare for moro skyld, vi prøver å lage en egen burner til den der. Igjen, i vitenskapens navn. Altså, kommer vi litt lenger nå, eller var det bare jeg som... Rota. Vet du hva? Da gjør vi det litt lettere. Da tar vi og river den. Og så bygger vi den opp igjen her. Der, sånn cirka, tror jeg skulle... Ja, vet du hva? Se der. Der ser vi jagge med pilene fra den dingsen også, jo. Ja, da skal den gå rett oppi, da. Ok. I vitenskapens navn. Der, vet du. Nå tror jeg vi snakker. Ja. Jeg vet ikke helt hva som er pointet med det greiene her, fordi... Altså, ja, ok, det går litt kjappere enn å løpe. Og det var litt morsommere enn å løpe, men... Ja. Vi lar den stå ved. Den får sikkert gjort nytta si etter hvert, tenker jeg. Ok, så da skal vi starte på tier 3. Coal power. Det må vel være lurt, kanskje, med tanke på strøm. Vi driter om vi forgifter atmosfæra på den planeten eller noe sånt, fordi det spiller ingen rolle. Coal generator. Ok, så i en sånn så bruker vi kull til å varme opp vann, som da driver noen turbiner rundt som skaper strøm. Og den kan bli automatisert, hele den prosessen der, hvilket betyr da at jeg slipper å putte inn kull hele tiden. Fordi vi får også en scanner update, coal, og da kan vi putte en sånn miner til en sånn kullgreie, og så kan vi kjøre den inn i den, vet du hva, det her blir jo helt generalt. Og så kan vi bruke, generalt, var det det jeg sa? Jeg mente genialt. For da kan vi bruke kullgeneratoren til å gi strøm til både vanngreia og den der kullmineren. Da blir det en evighetsmaskin, ikke sant? Da går vi aldri tom for strøm igjen. Å herregud, jeg er et geni. Av høy klasse. I hvert fall tredje klasse. Så hva trenger vi da? 150. Ja, vet du hva? Vi er kanskje ikke så langt unna. Men også var det 50 sånne rotorer igjen da. Men igjen, de er lett å lage. Kabler, ikke noe problem. Vet du hva? Jeg tror vi har det her med en gang. Vi prøver. Sånn, måtte fikse litt selv, men jeg tror vi skal ha alt nå. Ja da, det har vi. Da kjører vi vei på den, og så ser vi... Eller skal vi ta det neste gang, kanskje, at vi skal begynne å lage litt sånn curl-greier. Nei, vet du hva, jeg har ikke tålmodighet til det. Milestone reached. Kult. Coal is an improved alternative power source to biomass, and can be fully automated if provided water with the new pipeline buildings and power throughout the initial setup. Coal has been added to the resource scanner. Alright, så for at dette kullkraftverk-saken skal fungere ordentlig, så må vi være i nærheten av vann. Det er masse vann der, sånn. Men det er ikke så veldig nærme fabrikken, da. Men jeg regner med at det ikke er noe problem at det ligger langt unna, så lenge vi kan transportere strømmen via sånne der. Strømmaster, ikke sant? Jeg tipper det skal gå bra, men først må vi søke etter curl. Search for coal. Scanner vi etter curl, og ser om vi finner noe. Aha, hvor? Der bort. Men jeg vet ikke om det er i nærheten av vann, da. Nei, vi får bare løpe bort oss enda mer. Det var dritlangt borte. Stikker bort til den nærmeste først. Er vi heldige, så er det noe vann i nærheten også. Ok, den gode nyheten er at kølet er rett der borte. Den dårlige nyheten er at jeg ikke er helt sikker på hvordan jeg skal komme over dit. For det kølet ligger jo ute på en sånn flytende øy, det ser ut som. Eller så bare en sånn... Det er masse avgrunner imellom. Jeg lurer på...
Er de andre alternativene som ligger lenger borti der, eller borti der, eller hvor pokker det var igjen, er de bedre alternativer, kanskje? Fordi jeg kanskje får tak i dem. Bare en måte å finne ut av det på. Vi får ta på oss løpeskoa og løpe 1,4 kilometer den veien. Så det gikk akkurat opp for meg at jeg ikke har vært så langt unna fabrikken før, og det gikk også opp for meg at der er det en svær ting. I hvert fall en mye større ting. Og bak meg er det en sånn ting, som spruter ild. Noe sier meg at den der også spruter ild, for den ligner litt, bare en litt sånn større alfa-utgave eller sånn. Vet du hva, vi løper vekk fra dem. Det er bare 500 meter igjen, så er vi borte ved kølet i hvert fall. Helle måned så langt der. Ok, det her er bare dårlig gjort. Ser kanskje ut som vi muligens blir nødt til å løse den her kullkrisen på en litt annen måte. Men det tror jeg ikke vi rekker å gjøre i dag, så ja, vi får heller stoppe der. Jeg hadde håpet at vi skulle få til litt mer strøm, altså litt bedre strømløsninger akkurat nå. Men køl er vanskelig å få tak i, tydeligvis. Det er mye lettere i Minecraft. Nu vel, ja. Nei, men da får vi bare si at vi stopper der da, tenker jeg. Så tusen takk for at du så på, så ses vi i neste video. Ha det bra.